Dawson, vi fant det. Rottenikkens hemmelige rottereier. Meget eklere enn jeg trodde. Dawson, flasken. Prestasjon. Men jeg ventet deg faktisk et helt kvarter tidligere. Sviktet de hjemmelaboratoriet, gamle. Rottenik, ingen har vel større aktelse for deg enn jeg har. Og jeg synes du er ekkel mot bydelig kloakkerotte. Og bare en ting, Basil. Jeg faktisk elsker forkledningen din. Du er jo nesten ikke til å kjenne igjen. Den største detektiv i hele museriket. Rottenikken, hjelp meg. Du skal bak lås og slå. Din dust, jeg griper du ingenting. Min overlegne hjerne har seiret. Jeg vant her! Oh, jeg elsker det, så deilig, så deilig, så deilig, så deilig, så deilig.